Skal vi gå til Efeserbrevet og fortsette der vi slapp? Vi var bare så vidt kommet i gang i selve brevet, fordi at vi brukte noen timer til å legge frem grunnvollen til hvorfor menigheten ble til. At den er blitt til gjennom en 100% igjennom bibelsk vekkelse, med alle de elementer av positive og negative ting som fører til at det blir en stabil menighet, ja, som er dannet gjennom trengsel og gjennom alle mulige djevelens forsøk på å stanse Guds verk. Så står det altså tilbake det som Jesus sier: «Jeg vil bygge min menighet, og dødsrikets porter skal ikke få makt over den.» Et hvert sant Guds verk vil bli møtt av dødsrikets porter for å teste om det virkelig er et Guds verk. Og det ble i virkeligheten Efesomenigheten et veldig godt eksempel på. Derfor så var det nødvendig å komme inn på det. Så er det gått en tid, og Paulus skriver da til sine venner, som han har vært borte for en tid, for å vise dem veien videre og forklare mer av hva de har opplevd i frelsen. Og det er det som vi kommer inn på i dette brevet. Det er jo et brev til en hedningemenighet, som jeg var inne på sist. Den gang da det var hedninger, skriver Paulus. Ja, det skriver han til korinterne, den gang da det var hedninger. Men han skriver at vi til Efeserne, vi skal ikke lenger vandre slik som hedningene vandret. Han sier, den gang, sier han, som det var fremmed for borgerskapet, for Israels borger, så fremmed for paktene, fremmed for Gud, der var uten Gud og uten håp i denne verden. De tilhørte altså folket på utsiden av Israel, og alle Guds løfter var knyttet til Israel som folk. På den tiden så skriver han til at nå er dere som før var langt borte, sa han. Skriver han, vi skal komme inn på det. Før var dere som var langt borte, dere er nå kommet nær til. I det 13. verset i det andre kapitlet, men nå i Kristus Jesus er dere som fordum var langt borte, kommet nær til ved Kristi blod. Så han snakker om mennesker som var langt borte, helt uten forstand på åndelige ting, formørket i sitt sinn, fremmedgjort for Gud, fremmedgjort. Han skriver at nå er dere kommet nær til. Nå er dere kommet nær til. Så sier han i det 19. verset i det andre kapitlet, så er dere ikke lenger fremmede og utlendinger, men dere er de helliges medborgere, og Guds husfolk, altså det er bygd opp på apostlenes og profetens grunnvoll, mens hjørnesteden er Kristus, Jesus selv. Og alt dette kommer vi jo etter hvert inn på. Så er det dette stedet som Paulus brukte faktisk 3 år på å være, etter at vekkelsen brøt løs og motstand satt inn, så var han der i 3 år, det sier han i apostlene 20. Våg derfor å komme i hu at jeg i 3 år ikke holdt opp, hverken dag eller natt, og formane hver eneste en av dere med tårer. Og så skriver han i vers 17, tenker på der i det apostelens 20. kapittel, hvor jeg henter det sitatet fra når han for siste gang møter de eldste brødrene som han selv hadde med og satt inn, og legger dem på hjertet, og vokter den Guds menighet, vokter Guds menighet. Det er noen som tror at kjærligheten, den er bare å stryke med håret. Kjærligheten er bare å tale vennlige, kjærlige, hva skal du si, karismatiske ord. Men han sier til Peter, hvis du elsker meg, så vokt mine for. Ja. Ikke bare fød dem, men vokt dem. Med andre ord at du må ta et oppgjør med fiendene. Du må ta et oppgjør med de revene som sniker seg inn i vingården. Du må ta et oppgjør med ulvene, og ta også et hårdt, våkent øye med leiesvenner, som later som de er satt til å vokte jorden, men som bare flykter når ulvene kommer. Så han snakker om å vokte Guds jord. Og da du finner der i Apostelens gjerninger, det 20. kapittel, la meg bare ta med det, i det 17. verset, og utover familiet sendte han da bud til Efesus, og kalte menighetens eldste for seg. Da de var kommet til ham, sa han til dem, der vet hvordan min ferd iblant dere var hele tiden fra første dag jeg kom til Asia. Dette som Paulus skriver her i disse versene, det er noe av det mest følelsesladede som vi finner fra Paulus hånd. Paulus var ikke sånn en, jeg skal si, sånn en sommerfugl predikant som flaksa fra blomst til blomst. Han var ikke sånn en type som var veldig sånn lettrørt og bevegelig. Han var satt til å forsvare evangeliet.
og visste at det måtte dramatiske midler til det som oftest. Men dette er det mest dramatiske eller mest følelsesladede ord. Han sier at jeg tjente Herren med all ydmyghet og under tårer og prøvelser, som jeg måtte utstå ved jødenes onde planer. Hvordan jeg ikke holdt noe tilbake av det som kunne være der til gangen, men forkynte dere det og lærte dere det offentlige og i husene. I det jeg vidnet både for jøder og for greker, altså hedninger, om omvendelsen til Gud og troen på vår Herre Jesus Kristus. Og nå ser bundet av ånden, drar jeg til Jerusalem, og jeg vet ikke hva som skal møte meg der, men bare den hellige ånden i by etter by vidner for meg og sier at bånd og trengsler venter meg. Men for meg selv akter jeg ikke mitt liv et ord verd når jeg bare kan fullende mitt løp og den tjeneste som jeg fikk av den Herre Jesus og vidne om Guds nådes evangelium. Og nå ser jeg vet at jeg aldri mer skal se der skal se mitt åsyn, alle der som jeg gikk omkring iblant og forkynte rike. Derfor vidner jeg for dere alle på den dag at jeg er ren for alles blod. For jeg holdt ikke noe tilbake, men forkynte dere hele Guds råd. Så gi deg akt på dere selv og på hele den jord som den hellige ånd satte til tilsynsmenn i forvokte Guds menighet, som han vant med sitt eget blod. Jeg vet at etter min bortgang skal det komme glupen ulver inn iblant dere som ikke skåner jorden. Ja, blant dere selv skal det fremstå menn som fører forvent tale for å lokke disiplene etter seg. Våg derfor, kom i hu, at jeg 3 år ikke holdt opp, hverken natt eller dag, og formane hver eneste en med tårer. Han skriver dette med dyp indignasjon og følelser, at nå overlader jeg denne dyrebare menigheten, som jeg vokter som en skatt dag og natt i 3,5 år. Jeg holdt ikke noe tilbake når det gjaldt å bygge en mur av beskyttelse rundt den menigheten, men hvert Guds ord som kunne virke beskyttende og styrke menigheten i den kampen som de nå var satt inn i, det brakte jeg der gjennom forkynnelse i år etter år. Så nå sier han, nå er min tjeneste i Efesus ferdig, nå drar jeg til Jerusalem. Kommer aldri til å se dere mer, men jeg kommer til å sende brev. Jeg sender brev fra fengselet, og sender brev til dere, og så videre som jeg nå gjør, og som jeg er inne i, så kommer jeg til å formane dere og fortelle dere nødvendige ting som hører med til å bli sterke i Herren og i hans veldighetskraft. Så sånn er det. Efeserbrevet, det er et brev som dreier seg om det himmelske. Om det himmelske, det er det perspektivet som du og meg må se vårt kristne liv i. Hele Efeserbrevet er et brev skrevet, man kunne nærmest si, fra himmelen. Det er skrevet i et himmelsperspektiv. Det er ikke skrevet i et menneskelig, kulturelt perspektiv, jordisk, religiøst perspektiv, men det er skrevet i et himmelsk perspektiv. Det er, hvis det ikke har det himmelske perspektiv, ser på vårt liv, utvelgelsen, alt dette fra himmelen, så ble vi så utrolig sneversynte. Men vi må se på det som nå, tenk på det av og til når jeg kjører med fly såpass lavt at du kan se ned fra Kjevik til Stavanger til Bergen, er det godt vær, så kan du se ned. Så ser du de veien du har kjørt på så mange ganger, som sånn og sånn og sånn snirkler seg frem. Nå ser du veien nesten fra begynnelsen til målen. Du ser hele veien, du ser opp og ned, fjell og daler. Du ser ikke opp for bakker og ned for bakker, men alt ser flatt ut når du ser det ifra flyvinduet. Og sånn er det at vi må se det. Se at vår frelse, det er ikke noe som er funnet på her på jorda. Det er ikke noe som er funnet på jorda. Det er jo nærmest det perspektivet, dessverre en del forkynnere har på det, at så gjorde djevelen det der greiene der, trill rundt lurtene Adam og Eva, og det hersens kvinnfolket som lurte den mannen som var så lett ut. Og at, så ser man på det, og så måtte jo Gud finne på noe, og så prøvde han først å finne på det, og så det, og så det. Og så fant han på loven som en vei til å komme inn i det tapte paradis, men den veien nytta jo ikke. Så fant han på en ting til, altså dette med Jesus og Golgata. Og så mange forkynner har jo det at Gud går bak djevelen for å prøve å finne på noe som møter djevelens triks. Altså, han klør seg, hva vil djevelen nå finne på? Kan jeg finne på noe nytt da, som kan hamle opp med djevelens påfunn? Det er jo ikke sånn evangeliet er.
Men det sånn mange fremstiller det. At Gud i all hast finner på en slags, nå vi kommet i nød, så nå må vi finne på en nødløsning. Lenge før djevelen hadde falt, hadde Gud planlagt djevelens fall. Det var med Guds tilladelse at djevelen falt. Det var helt dårlig med hans tilladelse. Og før noe av det, så hadde han frelst de som skulle frelses. Før djevelen falt, så var det allerede bestemt at ditt fall kan ikke overhovedet ødelegge min plan til frelse for de som jeg har utvalgt til frelse ifra evighet av. Så det er veldig viktig at vi ser på det, at den er ikke funnet på. Guds frelse er ikke funnet på jorda. Den er ikke funnet på av noen kirkesamfunn som finner på, ja, nå må vi prøve å frelse de og de, da må vi bygge et senter for den og den type mennesker for å klare å frelse de. Så må vi jo, ja men kjære Gud, barna sitter jo i Satans trube. I Luther sier i takt med en katolsk kirke at de små barn, de spede barn, sitter i Satans strupe inntil det blir døpt. Ja, hva skal vi da? Ja, da må vi jo finne på en frelse. For hvis disse barna dør, hva så? Ja, så må vi finne på en barnedåpsfrelse. Ingenting av det er funnet på i himmelen, selvsagt. Det er menneskelagte frelsesmetoder som ikke holder mål i det hele tatt. Så mange forkynnere fører ikke sin forsamling, fører ikke sin menighet opp i den himmelske posisjonen. De fører ikke menigheten inn i sin stilling i det himmelske. Og det tror jeg dere som sier det her forstår det når jeg sier det sånn, at disse forkynnerne fører bare folk inn i hvordan er din dagsform. Hvordan er dagsformen din her i det øyeblikket du sitter på gudstjenesten i min kirke? Hvordan er dagsformen? Er dagsformen der eller der? Hvis den er der, så må du komme frem her, så vi kan få lagt hendene på deg. Altså, det hele er basert på forkynnelse av en analyse av dagsformen, ikke av evighetstilstanden. Forstår du det? Og det er en veldig alvorlig ting. Det er en meget alvorlig brist. Og jeg arresterer de forkynnerne som har den type forkynnelse. Det er en falsk, gjennomfalsk forkynnelse. De forkynner nemlig aldri vår stilling i Kristus, men bare vår tilstand. Og ved å forkynne vår tilstand, så kan du nesten få eldstebrødre og alle frem til forbund. Når du bare forkynner tilstand, så er det noe feil og mangler vi alle. Derfor så kan du si at Paulus han legger vind på her i Efeserbrevet og forkynner vår himmelske tilstand. Så mange forkynnere er mer opptatt med dette jordiske enn med det himmelske, for de er redd for at mennesker skal bli overordentlige. Og i redsel for å få mennesker til å bli overordentlige ovenpå, at vi har liksom en stilling hevet over dagsformen, så velger de å foretrekke å føre mennesker inn i sitt lille religiøse fengsel. For der å ha dem under full kontroll gjennom sin misforståtte forkynnelse, forstår du det? Det er karakteristikken. Og merk det, du får ikke høre det i noen annen menighet. Du får ikke høre det jeg sier her i noen annen. Men det er karakteristikken av all forkynnelse i disse menighetene vi har i denne munkebyen som vi lever. Det er en forkynnelse av å skape vond samvittighet. Så du må holde det til den menighet som gjennom sine tjenester kan gi deg en god samvittighet. Ikke opp i den stilling som du er i Kristus, men inn i den stilling du er i vår kirke. Inn i den stilling du er i vår pastorat, eller hva du skal kalle det. Og så fører de dem inn i tryggheten i sitt fengsel. For dette med himmelen, det blir for fjernt for mange. Det er så mye tryggere innenfor kirkemurene. Og vi gjemmer oss på bedehuset i vår lille kirke og synger vår saligheten lille flokk som Jesus kjenner til. Og så glemmer man altså det himmelske perspektivet. Og det er så veldig lett, for det er på dette planet som de forkynner fra, så blir fallhøyden så liten. Og er han falt, det visste ikke engang at han var oppe. Og er han falt, det visste ikke engang at han sto, ikke sant? De har en forkynnelse som ikke engang viser om et menneske står. Hvordan kan du da skal vite om de er falt? For det er når du har en oppreist forkynnelse, oppreist med Kristus. Det er jo da fallhøyden blir så stor. Men sånn er det altså ikke. Så Paulus han ønsker et utsiktspunkt som vi finner i kapittel 3.
Og i vers 18, så det er rotfestet og grunnfestet i kjærlighet, må være i stand til å fatte med alle de hellige. Alle de hellige må ha ens oppfatning om hva bredde og lengde og dybde og høyde der er, og kjenne Kristi kjærlighet som overgår all kunnskap, for at det kan fylles til all Guds fylde. Altså det han sier, at det er en kunnskap som fører det ut av det menneskelige nivå, ut av den menneskelige begrensning, og inntil høyder og dybder og lengder og bredder, som bare finnes i det himmelske perspektivet. I det jordiske perspektivet så ser du ikke de tingene. Hvilken bredde og høyde og lengde og dybde vil du noen gang få høre forkynt ifra kirkens talestol, eller fra den del, fra en hvilken som helst pinsemenn talestol, når tid får du høre det? De har innskrenket det til sin lille fortolkning, som er så fattig. Så har du det himmelske perspektivet, når du tar det første kapittel igjen, og det tredje verset, lovet være Gud og være Jesu Kristi Fader, han som har velsignet oss med all velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus. Så er det i himmelen i Kristus. Likesom han utvalgte oss i ham, før verdens grunnvoll ble lagt. Så når vi er utvalgt i ham, før verdens grunnvoll ble lagt, så kan ikke vår utvelgelse ha noen ting med jorden å gjøre. For hvis den skulle ha noe med jorden å gjøre, så må vi være utvalgt i ham etter verdens grunnvoll ble lagt. Men ser du det? Her er en utvelgelse før verdens grunnvoll ble lagt. Hvis du tar kapitel 1, vers 20, som han viste på Kristus, og over etter storens makt er for oss som tror etter virksomhetens veldig kraft, som han viste på Kristus da han oppvakte ham fra de døde, og satte ham ved sin høyre hånd i himmelen. Over enhver makt og myndighet og velde og herredom, og et hvert navn som nevnes, ikke bare i denne verden, men også i den kommende, og la alt under hans føtter. Og ga alt som hode over alle ting til menigheten, som er hans legeme, fylt av han som fyller alt i alle, også er det. Ser du, der står i andre kapittel, også er det. Det som der står etterpå, også er det, har han gjort levende. Der som var døde ved deres overtredelse og synder, det står ikke i grunnteksten. Det er noe teologen har lagt til for egen regning, for å prøve å forklare sånn som de ser det. I grunnteksten, hvis du har en interlinjær oversettelse, bare gå hjem, skal vi se, der står også er det, punktum. Hvorfor står det også er det? For alt nemlig som gjelder hodet, gjelder hele legemet. Det er ikke egne løfter for hodet og andre for tærene, og andre, noen for armene, noen for beina. Alle løftene som gjelder hodet, gjelder hele legemet. Derfor kan du se, der står det 22. verset, han la alt under hans føtter. Ja, jeg føler meg så lav, jeg føler meg som det nederste, som det underste av de underste på Kristi legeme. Ja, noe lenger under enn føttene kan du vel ikke komme? Nei. Så står det, han la alt under hans føtter. Så selv den laveste del av legemet er alle disse tingene som han nevner her. Enhver makt, enhver makt av myndighet og velde og herredom og ethvert navn som nevnes, ikke bare i denne verden, også i den kommende, de la han under hans føtter. Han la alt dette under hans føtter. Ikke sant? Som menigheten som er hans legeme, fylt av han, som fyller alt i alle. Ja. Så står det i det andre kapittel, og i det første verset, også dere, ikke sant? Og i det sjette verset, og oppvakt oss med ham. Når hodet ble oppvakt, så ble hele legemet oppvakt. Det var ikke sånn at han vakte hodet opp av graven når legemet lå igjen. Når hodet ble oppvakt, så ble alt som hørte til legemet var utfatt fra evighet, oppvakt sammen med hodet. Står det i sjette verset, oppvakt oss med ham, og satt oss med ham i himmelen, i Kristus Jesus. Tredje kapittel og tiende verset. For at Guds mangfoldige visdom, nå ved menigheten, skulle bli forkynt for makten og myndighetene i himmelen. Ser du det? Hvis du går til det sjette kapittel for eksempel, og tolvte verset vel, så sier han, for vi har ikke kamp mot blod og kjød, men mot makter og myndigheter, mot verdens herre i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Ser du her? Her beskriver Paulus i Efeserbrevet en menighet
som egentlig i åndelig forstand befinner seg i himmelen. Vi befinner oss i himmelen. Det er der vår kamp er. Det er der vår motstander er. Ondskapens ånd her i himmelrom. Det han taler om hele veien, at Guds mangfoldige visdom nå skulle forkynnes for maktene og myndighetene i himmelen. Er det for englene, kirubene, serafene? Nei da. Det er for de falne englene. Det er Guds menighets oppgave å forkynne for de falne englene at deres makt er knust. Og at de er underlagt Guds menighet. Det er ikke bare at Jesus har seiret over dem, men Jesus seiret med en menighet som er hans legeme over enhver makt og myndighet. Herre, du må velge et hvert navn som nevnes. Han seiret over alle sammen. Og det er denne stillingen som vi er i Kristus, som vi ved troens forkynnelse inntar mer og mer. Ikke sant? Så er det at all denne velsignelsen, så går tilbake til det første kapittelet igjen, all denne velsignelsen, den kommer fra himmelen. Det er greit. Men den kommer altså fra oss selv i himmelen. Ja, det var litt klønt sagt, men la meg si, den kommer fra Kristus, som er hodet. Og nå er det ikke slik at hodet sitter liksom som et trill rundt hodet på en trone. Men vi er jo oppreist med Kristus og satt med han i himmelen. Ikke sant? Så vår stilling i makt, den er fordi at vi er i at han er vårt hode. Ikke løsrevet fra legeme, men vi er i ham. Og hvis du tar for eksempel det fjerde verset, liksom han utvalgte oss i ham. I ham. Hele tiden så finner du dette, at alt hva vi er, det er vi i ham. Tar du det femte verset, at vi skulle få barnekår hos seg ved Jesus Kristus. Forutbestemt oss å få barnekår ved seg. Går du til åttende verset, så sier han, som han rikelig gav oss, som han rikelig gav oss. Altså alt vi har fått, det har vi fått til ham. Ikke som de tre enheten rikelig, men som han rikelig gav oss. Hvis du går videre til 9. verset, i det han kunne gjøre sin viljes hemmelighetens fridråd, som han fattet hos seg selv. Hvis du går til det 10. verset, om en husholdning i tidens fylde, at han alle ville samle, at han atter ville samle alt til ett i Kristus, både det som er himmelen og det som er på jorden. Ham i hvem vi har fått arvelodd, og så videre. Fantastisk vers. Vi finner også hele tiden dette ordet i ham. Og så er det store, at all den velsignelse som du og meg opplever, og kommer til å oppleve, det er ikke noe som ligger i fremtiden i Guds øye. Det er noe som skjedde i utvelgelsen. Det står jo det, du ser jo det. Det står i tredje verset, han som har velsignet oss. Ikke han som kommer til og kanskje skal, og hvis alt klaffer, og hvis du er snill gutt og jente, så kommer du nok til en gang å bli velsignet. Det står her, han har velsignet oss. Det er hele Paulus måte å føre menigheten inn i en utvelgelsestanke, som aldri noen hadde hatt før. Han sier det er første gang noen har hørt en sånn forkynnelse igjen. Det har aldri tidligere vært forkynt. Hvilken stilling et menneske har i Kristus. Tidligere har dette folket som jeg bor iblant, han var jo av Benjamins stamme, og de forskjellige i det 12-stamme i folket, de hadde jo selvsagt hørt om den velsignelse som de hadde i Abraham. Og det var en veldig velsignelse. Men det er ikke den velsignelse vi har. På den måten som Israels folke hadde. Vi har en velsignelse i Kristus. Og det visste de ingenting om. De som var Abrahams barn, jødefolket, de visste ingenting om det. Og når de fikk høre den hemmeligheten, så ble de dermed fortørnet. Vi trodde da virkelig at velsignelsen som vi har, Abrahams barn, er genetisk. Så Gud hjelper den som ikke har gener tilbake til Abraham. Den som har gener tilbake til Kain, for eksempel, stakkars mann. Men vi har gener tilbake til Abraham. Så vi er garantert gjennom genetisk forutsetning å ha Guds velsignelse. Så sier han at han har velsignet oss. Så er altså ikke det noe vi trenger å be om. Du trenger ikke å be om noe du har fått. Ber du om noe du har fått, så viser det bare den totale mangel på tro.
Ikke sant? Du trenger ikke å be om noe du har fått. For det som, det er mange ting vi skal be om, men ikke disse tingene som Paulus nevner. Han sier han har velsignet oss med all åndelig velsignelse i Kristus Jesus i himmelen. Sant? Så det er ikke noe vi skal be om. For disse tingene, sier han, de har du fått i den nye fødselen. Ikke sant? Noen ble født i Israel og fikk gjennom sin jordiske fødsel del i Abrahams velsignelse. Men dere er født på ny. Det gamle er forganget. Alt med Abrahams velsignelse, det er passé. Det skulle jeg ønske jeg kunne preke noen ganger til disse jødefrikene som ikke har skjønt dette med utvelgelsen i Kristus. Hvor forskjellig den er fra utvelgelsen i Abraham. Som har velsignet dere med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus Jesus. Disse velsignelsene, de nevner han her i det fjerde verset, hva de er for noe. Han utvalgte oss i ham. Ingen trenger å be om å bli utvalgt. Det er skjedd før du kom til denne jord. Ja. Hvis jorda er så gammel som vitenskapen sier, 6 milliarder år, er det ikke noe sånt, så er det altså 6 milliarder år siden du ble velsignet med utvelgelse. For å si det sånn. I det femte verset, i kjærlighet forutbestemt oss til å få barnekår, så ikke ligg på kne ved senga og be om å få barnekår. Det var noe du fikk før du var påtenkt. I den sjuende verset, så står det i hvem vi har forløsningen ved hans blod, syndens forlatelse eller hans nådes rikdom. Det er ikke noe du trenger å be om. Det er noe du har i den nye fødsel. Du har syndens forlatelse. Ja, men så gjorde jeg en liten feil. Da må jeg være ned på kne og be igjen om syndens forlatelse. Jo da, det er ting som du kan si der som vi bekjenner vår synd. Det er ting, men grunntanken i det, det er at når Jesus døde for de utvalgte, han sier, når jeg blir opphøyet fra jorden, skal jeg dra alle til meg. Hvem alle er de? Er det alle mennesker? Alldeles ikke. Da er jo allerede Jesus stilt seg frem som en gigantisk superløgner. For de fleste går jo fortapt. Det sier han jo selv, at veien er bred, porten er vid som fører til fortapelse. Mange går på den. Mange går fortapt. Men han sier, når jeg ble opphøyd fra jorden, da talte han om den død han skulle lide på korset. Når jeg ble opphøyd fra jorden, skal jeg dra alle. Hvem alle? Alle de jeg kaller alle. Alle de som jeg har utvalgt fra evig, de skal dras opp med meg på korset. Ikke sant? Og ta et endelig og evig oppgjør med synden i meg. I meg ble det tatt et endelig og evig oppgjør. Jesus døde ikke for de syndene du gjorde til du ble frelst. Da tok han alt sammen i en svær sekk og kastet det for dem som sa, men de syndene du gjorde etter du ble frelst, de må du ta en etter en og bekjenne for ham. Ligge og gruble og tenke, hva har jeg sagt og hva har jeg gjort? Det er ikke sånn. Det ligger i det er fullbrakt. Rubbel og bit ligger i det. Ikke som en sovepute, men det er syndens forlatelse for hele livet. Hvis du går til vers 11, så er det også en ting som du ikke trenger å be om, i hvem vi også har fått arvelodd, etter vi har forutbestemt det er hans vilje, etter hans fortsett som virker alt det som vilje sånn. Vi har fått arvelodd. Ja, kjære Gud, kan du være så snill og la meg arve noen ting? Bibelen sier her, vi har fått det. Du trenger ikke å be om du har fått. Det ligger i den nye fødselen, ligger det altså en evig utvelgelse til arvelodd. I det 13. verset så ser du, i ham har og dere, der dere hadde hørt sannhets ord, evangeliums frelse, i ham har dere og, der dere var kommet til troen, fått til innseil den hellige ånd som var oss lovt. I det øyeblikket du ble født inn i verden, kom til troen, så slo inn dette med pante til eiendomsfolkets forløsning. Pante over forudbestemte herlighet i det himmelske, det har du fått. Det har du fått. Det er noe som du får i fødselen. Trenger ikke å be, kjære Gud, jeg tror nok jeg er et frelst, men kunne du være så stille og gi meg et pant på det, så jeg kan være 100% sikker på det. Det følger med i fødselen. Følger med i fødselen. Og det her som jeg synes så masse forkynnelse er så ringe. Men til alt dette så trenger vi altså åndens oppløste øyne så vi kan forstå, fordi at i seg selv så er det umulig å fatte det. Det er ingen av oss som kan si det er å fatte det. Derfor står det over vettet stor. Hans makt er for den som tror. Per Sivle skrev i en av sine dikt
at det vesle vetet strekker ikke til, jeg tror må studie opp under. Og sånn er det, at dette vesle vetet som vi har, det er for dårlig til å, til å tenke gjennom åndelige ting på. Det er bare troen som kan gjøre det. Det er umulig å fatte. Ja, men følelsene kan vel bringe meg inn i det. Jeg kan vel få meg til å føle at jeg skal få en dag aldri i livet. Det er ikke noe med at du føler at du har fått barnekår, du føler at du har fått syndsforlatelse, du føler at det og det og det, du føler at du har fått det, du føler at det er en arv som er, har ingenting med det å gjøre. Det har kun med tro å gjøre. Det er en stilling i Kristus som ikke har med dagsformen, om du føler du har det eller ikke har det. Det er ditt i alle fall. Det er en trosag. Paulus skriver, han som har velsignet oss, sier han ikke det? Han som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus Jesus. Som han rikelig gav oss, står det i det 8. verset. Ja. Det er et veldig fint ord, dette oss. Og hvem tenker han da på? Oss? Tenker han på oss jøder? Nei, det er de siste han tenker på. Han skriver brev til hedningene. Alle jødene sier, men det er jo oss det dreier seg om. Nei, da sier Paulus, det er ikke det det dreier seg om i det hele tatt. Det dreier seg om de som er utvalgt av jøder og hedninger. Også jøder som er utvalgt. Men det dreier, det er de som er oss. Det er de som er oss. Det som han skriver om oss her, er ikke Israel. Det er Guds menighet. La oss ha de klinkende klart for oss. For dette er altså så tåkelagt i vår tid som det kan bli. Det er ikke Israel som nasjon som det er så omtalt med oss her, som han har utvalgt. For det jødiske folk, de var utvalgt gjennom en jødisk stamfar. Han var ikke jøde engang, han var hebreer. Den første jøde var jo Juda, og han kom jo ut i tredje generasjon. Først hadde du Abraham første generasjon, så hadde du Isak andre generasjon, så hadde du Jakob, han var tredje generasjon, så hadde du Jakobs sønner som var fjerde generasjon, blant dem var juda. Og alle som var av juda ble jo da kalt jøder. Men nok om det, det har vi vært inne på før. Men det var Abraham som fikk løfter om en jordisk nasjon. Han fikk grensene for den. Den skal gå fra Libanon og til Egyptens bekk, ikke sant? Og fra havet, Middelhavet, og til Eufrat. Han ga grensene for det jordiske Eres Israel, det jordiske Israel. Ikke noe løfte om noe annet enn det. Det var det, deg og din ett vil jeg gi dette land. Løft dine øyne og se, mot øst og vest og nord og syd, for det du ser, det vil jeg gi deg. Det var det løftet. Deg og din ett skal være arving til dette løftet. Det var et avgrenset område, og dette jordiske som Gud ga Abraham, til det var det knyttet kun jordiske løfter. Til det var det knyttet kun jordiske løfter. Ja, kan du si, du protesterer på det og tenker på 1. Mosebok 12. kapittel, det kan vi godt komme tilbake til, men til dette var det knyttet jordiske løfter. Og hvis du leser om alle de løftene som Gud ga til Abrahams etterkommere, dersom du vil holde mine bud og gjøre etter alt det som jeg foreskriver deg, 5. Mosebok 28, så skal jeg velsigne det. Skal jeg velsigne det i byen og på landet. Skal jeg velsigne din inngang og din utgang. Jeg skal velsigne ditt brød, ditt vann, ditt deitrø. Alt dreier seg om jordiske, timelige, håndterelige ting. Skal jeg velsigne ditt småfe og ditt storfe. Jeg skal velsigne det i ditt og velsigne det i datt. Alt det der det. Jeg skal velsigne og la det regne over dine jorder, slik at det bærer grøde, ikke sant? Slik at du får rik høst på jorden dine. Alt dette. Jeg skal velsigne det. Jeg skal gi deg vintrær og fikentrær, og jeg skal gi deg ditt, og jeg skal gi deg... Alt dette, det dreier seg om Abrahams jordiske folks velsigner. Men Kristi menighet, den er ikke jordisk. Den er ikke jordisk. Det var ikke Abraham heller i sin åndelige tilstand. Men jeg ser det folk som han var stamfar til, de opplevde aldri Abrahams åndelige velsignelse. De opplevde kun den jordiske. Det står for at Abrahams velsignelse, har du lest Galaterbrevet?
Kristus ble hengt på forbannelses tre, på korsets tre, for det står forbannet er verden som henger på et tre, for at Abrahams velsignelse skulle komme over hedningene. Så vi ved troen kunne få ånden som var slået. Står det ikke det i din Bibel? Ja. Så kunne den komme over hedningene. Israels folk opplevde aldri Abrahams velsignelse på det åndelige planen. For det var ikke genetisk. Det var på det åndelige planen. Håper du griper det. Så vi er ikke utvalgt i en genetisk jordisk person, Abraham, men vi er utvalgt i Kristus Jesus. Det er derfor det er. Han sier i Hebreerbrevet 3 og vers 1, «Hellige brødre, dere som har fått del i et himmelsk kall, jakt på den apostel og ypperstepresten som vi bekjenner, Jesus Kristus.» Mm. Ikke sant? Han som har tro i hele hans hus, og så videre og så videre. Så vi har fått del i et annet kall, i et himmelsk kall. Og det er Kristus Jesus som er hodet for det. En troende, og da skal jeg si den ting her, en troende kan derfor ikke automatisk regne med alle Hanevold og de kompanjongene hans. En troende kan ikke automatisk regne med all mulig velsignelse i jordisk mål. Vårt rike, vår arv og arvelodd er ikke knyttet til dette jordiske forløpet. Det er ikke det. Vi kan komme tilbake til det. Bare, hva er det vi kan få av jordiske ting? Du kan få det huset og den hagen og, og den jorda du trenger og den bilen og hva du enn trenger til ditt liv her på jorda. Hvis det tjener en himmelsk hensikt. Hvis ikke det tjener en himmelsk hensikt, så ikke ber Gud om det. Nei. Det vi har, skal vi ikke være lykkelige, skal vi ikke ha en meningsfull fritid, skal vi ikke kunne slappe av, reise til opp til hytta, eller reise ut på båten, i sjøen, eller... Jo da, all den stund at dette er bare ting som er med å berike vår åndelige tjeneste. Er med å gjøre oss i stand til å kunne, Jesus, la oss komme avsides og hvile oss litt, så var det altså et sted. Han hadde vel ikke noe hytte oppe i fjellet, men det var et sted som ikke var eid av noen som jakte dem vekk, men her kan du komme, her kan du slappe av, du og disiplene dine, det er et område som er avsatt til det. Så sånn kan vi jo finne. Hvorfor kan ikke vi bare be i hytt og gevær om alt hva vi synes vi trenger? Ditt og datt og ditt og datt. Nei, fordi at vår velsignelse, vår trang til velsignelse, må ikke være i første omgang knyttet til det jordiske, men søk først Guds rike. Halleluja. Søk det som er der oventil. Er der oppreist med Kristus, der søk det som er der. Der deres hus står til det som er der oppe, ikke det som er på jorden. Det er hele tanken i evangeliet. Det er å løse oss fra dette jordiske. Og så kan du si, hvorfor skal vi ikke be om alt og ingenting? Hvorfor skal vi ikke be om det? Fordi at Romerbrevet 8:26 sier, men i like måte kommer også ånden vår skrøpelighet til hjelp, for vi vet ikke hva vi skal be om, slik som vi trenger det. Men ånden selv går i forbønn for oss med usigelige sutt. Vi vet ikke hva som vi trenger det. Vi ber om alt vi ikke trenger. Men ånden selv, altså fører oss inn på et dypere nivå i bønnelivet, og det har vi preket om mange ganger. Så er det dette med Efeserbrevet da, som jeg satte grunnen på dette med utvelgelse og prøvde å be Gud om litt dypere åpenbarelse i det, hvilket, la meg ikke si at jeg har trengt til bånds i det da. Men han leste vel her forleden da, på søndagsmøtet fra Peters første brev, ikke det? Første brev, første kapittel. Peter, Jesu og Kristi apostel til de utlendingene som er spredt omkring i Pontus, Galatia, Kapedonika, Asia, Bithynia, utvalgte etter Gud Faders forudviten i åndens selvgjørelse til lydighet og overspringing med Jesu Kristi blod, nåde og fred blir dere mangfoldig til. Det var utvalgt til å komme under blodet. Det var utvalgt til en hellighet. Det var ikke noe der presterte. Kledde dere til. Frisyr, altså, hva skal jeg si? Gikk til de riktige frisørene, fikk de riktige fasongene. Men han sier det var utvalgt til det. I åndens helliggjørelse. Ikke dette menneskelige hjemmelavte helliggjørelsen. Derfor skal han si at Efeserbrevet beskriver, som jeg sa, vår åndelige stilling i Kristus. Og hvilken stilling er det? Den er urokkelig. Og hvor lang er den? Den er fra evighet til evighet. Det er en stilling i Kristus som er fra evighet til evighet.
Var det noe han fant på en gang? Nei. Gud er ikke sånn, det er Kristus ikke sånn at plutselig så har han fått et legeme som han ikke hadde tenkt på til å begynne med, som heter det menigheten. Jesus Kristus er i går og i dag den samme, til evig tid. Til evig tid er den samme. Så hvis han er til evig tid den samme, så må menigheten ha lagt i ham i evighet. Du og meg er en del av han gjennom evighet, og det er vanskelig å fatte. Romerbrevet 8, vers 28-31, har skrevet ned her. Og vi vet at alle ting tjener dem til gode som elsker Gud. Hvem da? Dem som etter hans råd er kalt. For dem som han forutkjente, dem har han også forutbestemt til å bli likedan med hans sønns bilde, for at han skulle være den førstefødte blant mange brødre. Og dem som han forutbestemte, den har han også kalt, forutkalt, ikke sant? Og dem som han forutkalte, dem har han også forutrettferdiggjort, og dem som han forutrettferdiggjort, dem har han også forutherliggjort. Altså det ligger i dette, forut. Hele tiden så er det forut. Hva skal vi da si til dette? Ja, det kan du riktig spørre om. Hva skal vi da si til dette? Er Gud for oss? Hvem er da imot oss? Hvis Gud er for å kalle meg, for å likedanne meg, for å rettferdiggjøre meg, for å helliggjøre meg, ikke sant? Og helliggjøre meg. Hvis han er det, er det noen som kan sette seg imot disse? Hvis Gud er for de tingene, hvem kan da være imot dem? Det er ingen som er mektig til å sette seg opp imot din utvelgelse. Finnes ikke en. Nei. Og som jeg sa, liksom alle løfter som gjelder hodet, gjelder hele menigheten, så er det også med Kristus og hans menighet. Derfor så sier han at vi er Kristi medarvinger. Kristi medarvinger. La meg si det sånn at Bibelen lærer at like som Kristus lå som en hemmelighet i Gud fra evig, så lå menigheten som en hemmelighet i Kristus fra evighet. Og da sier det seg selv, hvis menigheten lå i Kristus fra evig, og Kristus lå i Gud fra evig, ikke sant? Så måtte menigheten ligge i Gud fra evig. Ikke sant? Det ene lå i det andre. Og dette mysterium, denne hemmeligheten ble åpenbart for Paulus som den første som fikk det, Kolossensbrevet 1:25-27. Paulus sier, han hvis tjener jeg er blitt etter den Guds holdning som er meg gitt iblant dere, det vil si å fullføre Guds ord, den hemmeligheten som er skjult fra alle tiders, og slekt oss opphav, men nå er blitt åpenbart for hans hellige, for hvem Gud ville kun gjøre hvor rik på herlighet, denne hemmelighet er blant hedningene, det er Kristus i dere. Håp om herlighet. Så sier han i Efeserbrevet 1:20, legg merke til han skriver her. Den demonstrerte han, gresk sted, demonstrerte. Altså, den som han demonstrerte på Kristus, Efeserbrevet 1:20, da han oppvekte ham fra de døde og satte han ved sin høyre hånd i himmelen. Han sier han demonstrerte den på Kristus, da han oppreiste Kristus fra de døde, så sier han at den makt som Gud demonstrerte på Kristus, det er en demonstrasjon på hvordan Gud vil bruke den samme makt på å oppreise hans legeme. Det er den samme makt som han vil oppreise, som han oppreiste Kristus fra de døde og satte han i himmelen, så vil han også reise opp Kristi legeme og sette det med ham i himmelen. Han demonstrerte at like så utenkelig det er som at Kristus ikke ble oppreist og trosset alle tyngdelover og trosset all motstand, trosset alt mulig og satte seg, ble rykket opp til himmelen og satte seg på tronen. Like så utenkelig er det at menigheten skulle unngå å bli rykket opp. Han bruker det som en demonstrasjon på det. Pante på dette. Du vet han sier i Rombrevet 8:23, vi stunder etter vårt barnekår, det er vårt legemes forløsning. Grunnteksten sier vi stunder etter vårt sønnekår. Det er et stort tema, men det har med det å gjøre at vi er satt med han i himmelen. Det er bare det, her nede er vi allikevel i et legeme som enda ikke har opplevd den fulle forløsning. I ånden er vi med ham, men i kjødet er vi her nede. Og mens vi er i kjødet her nede, så er vi fylt av han bor i vårt hjerte ved troen.
Han bor i oss og bruker oss som et tempel, bruker oss. Og hvorfor har han oss her nede? Hva er vitsen med det? Kunne han ikke bare tatt en etter en vips opp der, så var vi ferdig med det? Men det er nemlig den eneste måten Gud har bestemt at nye mennesker skal vinnes. Det er ved troens forkynnelse av de som Gud har gitt tro til å forkynne, og tjenester kalt til å forkynne. Det er det eneste, derfor så må vi være her inntil forløsningens dag. Så sier han, men mens dere venter på dette, og hvis dere lurer på, blir det noe at vi skal rykkes opp? Vi er jo her nede, ja, min ånd er der oppe, jeg er fremmede utlending her, jeg hører ikke hjemme her, jeg har et annet rike, vårt rike er i himmelen, skriver Paulus. Ja, men hva med det? Så sier Gud, jeg har jo gitt deg et pant. Inni deg har du den hellige ånd. Ja, takk. Inni deg har du hodet. Ja. Du har Jesus. Den er inne deg og bor i ditt hjerte, ja, som et pant inntil forløsningens dag. Den iboende Kristus. Ja. Vi er utvalgt før verdens grunn var belagt, hvilket vil si at inntil den verden, hverken før eller nå eller siden, kommer til å ha noe med vår utvelgelse å gjøre. Ingen senere beslutning fra Gud. Ja, jeg hadde ikke regnet med at den skulle blitt frelst, men jeg får jo utvelge han siden han kom frem til alt det her. Altså, det er ingen menneskebeslutning skal man endre på det som var før verdens grunnlagt. Ingen mulige ting kan det. Hverken hva Gud er oss selv, har noe med utvelgelse og frelse å gjøre. For planen og beslutningen om den nye skapningen, den kom før skapelsen av himmel og jord. Det er noen som alltid vil ha det. Ja, Gud, han forutbestemte det. Men han ikke forutså det. Men han bestemte at de som ville ta imot Jesus skulle bli frelst. Det er jo den vanlige forutvelgelsesteorien som mange har, krykkete. Han forutså det. Men han forutbestemte det. Men han så ikke da forut og hvem det var. Jeg sa da til en av lederne for Jehovas vittner, som jeg hadde en debatt om utvelgelse med, så sier jeg til han at er der noe huller i kunnskapens Gud, han som alle visdommens og kunnskapens skatter er skjult til sted, han er allmektig, allestedsnærværende og allvitende. Er det da et hull i hans allvitenhet, slik at han visste at det er en utvelgelse, men ikke hvem som kommer inn under den. Vet du hva han svarte? I sin allmakt har han satt allvitenheten til side. Han bestemte i sin allmakt å sette sin allvitenhet til side. God dag, mann, hoste saft. Hva sa du? Ja, snakk om å... Kan Gud bestemme seg plutselig for ikke å være allestedsnærværende, ikke være allvitende, ikke være allmektig? Selvsagt kan han ikke det. Gud er uforanderlig. Det er ikke skiftende skygge hos han. Men sånn er det når man tenker sånn. Så kan du si engler og alt det andre. Men det er skapt med tanke på oss. Hvis du tar 1. Korinterbrev, jeg har skrevet ned 1. Korinterbrev, 3. kapittel, 21. og 23. verset. Derfor roser ingen seg av mennesker, for alt hører dere til. Alt hører oss til når vi har bruk for det. Har vi bruk for tyranneskole, så ligger tyranneskole der. Ikke sant? Jeg satt just i dag og skrev en artikkel om døperen Johannes tjeneste. Den må du lese, legger den ut på nett. Men det er... Alt hører dere til, enten det er Paulus eller Apollos eller Kefas, enten det er verden eller liv eller død, enten det er det som nå er eller det som komme skal, alt hører dere til. Men dere hører Kristus til, og Kristus hører Gud til. Kolossensbrev 1,16. For i ham er allting skapt, de i himmelen og de på jorden, de synlige og de usynlige, enten som er troner eller herredom eller makter eller myndigheter, alt er det skapt ved ham og til ham. Til ham? Ja, ikke til ham som sitter i himmelen, men det er skapt til ham, legem på jorden. Det er vi som er Herrens legeme her nede, som disse tingene er for. Han var her nede i stakkars 33 og et halvt år. Så det er jo greit.
Men vi, hans menighet, har jo vært her nede i et par tusen år. Så alt dette her, det er skapt til menigheten. Han er før alle ting, og allting står ved ham. Han er hodet for legeme som er menigheten. Vi, hør nå her, vi er ikke utvalgt i Adam og Eva. Vi er ikke utvalgt i Adam og Eva, som var av denne verden, og de falt. Vi er utvalgt i den siste Adam. Gamle Adam, når det gjelder for oss utvalgte, så døde gamle Adam på Golgata. Og hvem døde han for på Golgata? Han døde for de som var i Kristus på Golgata. For de som var i Kristus, som er korsfestet med ham, som ikke lever lenger selv, der er det at gamle Adam ble korsfestet. Så vi ble ført inn i en utvelgelse som fant sted lenge før Abraham fikk høre ett ord om utvelgelse. Og lenge før Paulus fikk høre også for den del, men før Abraham fikk høre om en utvelgelse i en jordisk slekt, så er det utvalgt til helt andre løfter. Og så skriver Paulus, den utvelgelsen, den visste Abraham godt da og fortalte til sine. Han sier, den har aldri Abraham hørt om. Den er aldri noen gang blitt kunngjort for menneskenes barn. Aldri før blitt forkynt. Abraham visste ingenting om den utvelgelsen. Hvis jeg skal si det sånn litt fort og gærent, hva Abraham i ånden visste, men det er ikke nedtegnet i Bibelen. Og alt dette her. Han var de troendes far. Var ikke Abraham de troendes far? Han var far til Israels nasjon. Men han var også de troendes far av alle genetiske grupper. Alle etniske grupper og genetiske grupper i verden var Abraham far til de troende. Til de som har troen. De som har Abrahams tro. Ikke de som har Abrahams gener, men de som har Abrahams tro. Det er Abrahams barn. Det er en helt annen form for utvelgelse. Så står det i 1. Korinther 15, 45-49, således er det også skrevet, det første mennesket Adam ble til en levende sjel, den siste Adam er blitt til en levendegjørende ånd. Men det åndelige er ikke det første, men det naturlige, deretter det åndelige. Det første mennesket var av jorden jordisk, det andre mennesket er av himmelen. Grunnteksten sier rett ut, jeg var og sjekket det i dag på internett, grunnteksten sier rett ut det samme som King James oversettelse av Bibelen sier, at det annet menneske er Jehova fra himmelen. Jehova fra himmelen. Og det er veldig viktig at vi vet det, og det vet vi som sitter her. Så sier han videre, således som den jordiske var, så er også det jordiske. Altså sånn som Adam var, så er de som er Adams etterkommere, genetiske slektinger av Adam, de er sånn det jordiske. Og sådan som den himmelske er, så skal også de himmelske være, like som vi har båret den jordiske spilde, så skal vi også bære den himmelske spilde. 2. Timoteus 1, 9-11. Han som frelste oss og kalte oss med et hellig kall, ikke etter våre gjerninger, men etter sitt forsett og den nåde som er oss gitt i Kristus Jesus fra evige tider. Han, men nå er blitt åpenbart ved vår frelse Jesus Kristi åpenbarelse, han som tilintetgjorde døden og førte liv og uforgjengelighet frem for lyset ved evangeliet, og fordi jeg er satt til forkynner og apostel og lærer for hedningene. Titus 1, 1-3, det siste jeg skal sitere i kveld, Paulus, Guds tjener og Jesus Kristi apostel, til å føre Guds utvalgte til tro, og til å kjenne den sannhet som hører til Guds frykt i håp om evig liv, som Gud, han som ikke lyver, har lovt fra evige tider. Men nå i sin tid har han åpenbart sitt ord i den forkynnelse som er meg betrodd etter Gud Faders og Frelsers befaling. Amen. Jeg vet ikke om du ble noe klokere av det, men i hvert fall så er dette med utvelgelse et ufattelig interessant tema. Amen.